Nei, det er bare refrenget. Jeg er med selv til Nira, kanskje. Ja, du er veldig. Du er ute, ja. Jeg er klar. Uff, bare vær visse til at vi ikke opphører om vi skal si det til foreldrene, da. Er du klar? Jeg er så fæne fører. Rent fysisk sett et bra. Har ikke vært for litt uhelse. Har ikke hatt hell av noe slag. Vennene betrøsta de søng den samme sång. Men jeg ser ikke skyene en gang. Så nå opplever jeg meg det. Jag kopplar på med det. Jag må regissera det där. Dette her er like godt akkurat som medisinmannfestival. Nå skal man ha det helt rundt på rasse. Er det greit? Og så spiller du, nå spiller du vaskebrett. Og han skjer, og så skal du få et solevers med bare du spiller smellsikkerhet på. Bare lytt veldig nøye, tenker jeg sier. Og du, har du, ser du det der andre, så du har klaffene på hjelmen? Jeg har sagt du skal knyte deg, du ser ut som en border collie. Prøve å lære oss hvordan vi kan takle hverdagselendighet. Da gjelder det om å synge det ut. Hør nå, jeg vinner aldri i lotto. På basar går det sørgelig. Men om jeg trekker lød om hvem som skal tømme hyttedassen, da vinner alltid jeg kjeller over igjen. Og så gikk jeg til doktoren. Doktoren er gode å ha, de har bare en ulempe, ikke sant? De har litt for god tid i forkant, ikke sant? 3 timer på venteværet, så da har doktoren god tid. Og så får jeg til krav, så kommer jeg inn og sier, hva er det så galt med deg? For jeg vil ikke ha vondt i røyken, sa. Har du hatt det før, sånn? Ja, selv, da har du fått det igjen. Og da tok han en prøve med du. Og er vi klar? Solo, 2, 1, 2, smelt, 1.